Hei hei, og velkommen til ny videosnutt. Om dere har 4-5 minutter å avse, kan dere bli med en tur ut i skogen og titte på rådyr. Rådyra går på sparebluss om vinteren, og så fort snøen går, de ute på jordene rundt omkring for å beite groe. Når rådyra trekker ut på jordene om våren for å beite groe, kan man samtidig sjekke opp hvordan det står til med rådyrbestand etter vinteren. Kulde og sult tar liv av mange rådyr, men vinteren her i Kongsberg har vært behagelig. Det har ikke vært spesielt kaldt, og heller ikke mye snø her i området, så rådyra har greid seg bra. Med økende daglengde øker også hormonnivået hos rådyra. Denne bukkekalven har fått raptus. Han i ferd med å finne ut meninga med livet, men mammaen ikke spesielt imponert over sønns oppførsel. Som dere ser, mye av tida går med til beiting og hvile, natt og dag. De rådyra jeg har kontroll på, som 8-10 stykk, oppholder seg mer eller mindre kontinuerlig på dette jordet, så det tydelig at groen, altså maten, faller i smak. Sjølvaste sheriffen og kjæresten har svingt en tur innom for å få seg en kopp kaffe. Det vil si, jeg koser meg med kaffen, og rådyra koser seg med å beite groe. Denne bukken her, eller sheriffen som jeg velger å kalle den, vi har kjent hverandre et par års tid nå. Vi har møtt hverandre mange ganger og har hatt mange flotte opplevelser sammen, på hver vår måte. Det ca. en måneds tid siden dette opptaket her ble gjort, og nå har sheriffen feid geviret sitt. Og det et flott gevir. Jeg tror faktisk at det medaljeklasse over det geviret her. Da begynner det å nærme seg. Jeg takker for laget. Sheriffen og gjengen hans takker også for laget. Om dere finner ut at det dere har tittet på skjeverdig, abonner gjerne på kanalen min. Kom gjerne med synspunkter. Flere videosnutter kommer med ujevne mellomrom utover våren og forsommeren. Ha det bra!